Hei, jeg heter Elin Therese Slåtten, og jeg elsker Jesus av hele mitt hjerte. For meg er han selve livet, og jeg har bare fått opplevd han på en så sterk måte at det er ingen som kan komme og si til meg at han ikke finnes. Nei, fordi jeg får lov å se han. Jeg trodde på han av hele mitt hjerte før jeg fikk lov å se han, men jeg hadde en så kjempelengsel inni meg, og bare kunne få alt det jeg kunne få av han, og kunne leve ut det fulle som han har tenkt for mitt liv. Og jeg hadde også en sånn lengsel etter å bare kunne få oppleve det og kunne se ham, fordi at jeg har hørt så mange har fått lov til det. Og det står jo i Guds ord at du er velsignet hvis du klarer å tro uten å se. Og jeg trodde jo på ham av hele mitt hjerte før jeg fikk se ham. Men du vet at når du bare elsker noen, og du ønsker virkelig å være med dem, så bare, du har jo en sånn lengsel inni deg. Så jeg hadde bare den lengselen, jeg bare ropte til han konstant, Jesus, la meg få lov å se deg, la meg få lov å bare få mer av deg, la meg få lov å oppleve deg på en sterk måte. Og så en dag så bestemte han seg for å svare på min bønn. Og en dag så sto han i stua mi, og han smilte til meg, og så strøk han meg for kinnet og sånn der. Og jeg ble aldri den samme igjen. Du vet at når du får lov å se din skaper selv, da kan du aldri bli den samme igjen. Og jeg bare ble fylt av kjærlighet. Jeg kunne kjenne hans følelser for meg. Jeg kunne høre hans tanker. Han sa ingenting til meg liksom med sine ord. Han snakket ikke til meg sånn som vi snakker til oss, selv om jeg vet at han gjør det, og han har gjort det mange ganger etterpå. Men der og da så bare snakket han til meg med tankeoverføring, og jeg kunne høre hans tanker for meg. Jeg kunne høre hvor mye han elsket meg, og han sa, med sine tanker så hørte jeg det, så sa han, Elin, jeg har skapt deg, jeg elsker deg, det er ingen som kan elske deg sånn som jeg gjør. Og han begynte bare å tale inn sin framtid og sin hensikt med livet mitt, og hvor mye Bibelen er sant, og alt som står der er sant, og det kan du stole på, og at hans løfter er sanne, og han bare snakket masse til meg der, og jeg ble ikke den samme igjen. Fra den dagen da, så ble jeg helt gal etter Jesus, og jeg bare, Jesus, hver dag, når jeg åpnet opp øynene mine, Jesus, siste før jeg la meg var Jesus, hele dagen, Jesus, Jesus, Jesus. Og du vet at jeg ble bare enda mer gal etter Jesus. Og jeg bare, Gud, jeg må oppleve enda mer av deg. Og du vet at han er trofast å svare oss. Hvor mer du lengter, hvor mer vil han fylle deg. Det står i Guds ord at det er de sultne han metter. Og du vet at hvis du er tilfredsstilt, hvis du er mett på Gud, og du har ikke behov for noe mer, nei, men da vil du heller ikke få noe mer. Noen ganger så kommer Gud bare og bryter det mønstret der uansett. Men de fleste ganger så er det, du må sulte, du må lengte etter ham, du må be, så skal du få. Du må så ut for at du kan høste inn velsignelse fra Gud. Så jeg bare håper virkelig og ber om at du er sulten på Gud, at du roper til han natt og dag, Gud, jeg vil ha mer av deg, jeg vil ha alt du har for meg, jeg vil leve det fulle du har for mitt liv. Du vet at han har så mye for deg. Han elsker deg så mye, du aner ikke. Jeg vil bare velsigne deg med det ordet i dag. Gud har gjort så mye i mitt liv. Jeg har vært syk, og han har helbredet meg. Du vet at jeg var syk med tungmetallforgiftning i 4,5 år. Og en dag så kom Jesus til meg og sa, Elin, jeg vil du skal stole på meg, gå ut på gata og be for syke. Og jeg bare trodde han, og jeg gikk ut selv om jeg ikke hadde gjort det før. Det var kjempeskummelt for meg, men jeg bare gjorde det i tro. Og når jeg gjorde det, så kom Guds kraft på meg, Guds ild på meg, og jeg ble momentant helbredet. Og jeg begynte å se mange mennesker bli helbredet ute på gata der, og fikk be med folk til frelse, og de fikk et møte med Gud. Og jeg gjorde det i 3 måneder, dag ut dag inn, fra morgen til kveld. Og jeg fikk masse, masse sterke vitnesbyrd å kunne fortelle der. Gud er en god Gud, han ser oss, han vil ikke at vi skal være syke, han vil ikke at vi skal være svake, nei, han vil sette oss i stand og virkelig bruke oss. Og der ble jeg kickstartet til min tjeneste. Jeg bare elsker å be for syke, jeg elsker å forsyne hans ord, jeg elsker å snakke om Jesus og oppmuntre mennesker til å virkelig tro på han, lengte etter han, gi hele sitt liv til han, ikke le på smuler dere, det er så mye mer, Gud har et festmåltid til deg. Så jeg bare vil signe deg med det i dag, ha en kjempefin dag, ha det godt deg.